הודעה, עשה רוסן של בבגורסה, אין דרם, אביא לי כבוק נאו, לבן אילו שונה הר, ואינט אותו פה. Ska ulovligt är fri. Arriva och ett torne där du står. Har du tagit på dig ringen min? Har känt dig i evig tid? Är din drömmeprins? Ah, oh, oh, oh. Har jag fått lov till att bli ganska ulovlig är fri. Arriva och ner tornet där du står. Har du tagit på dig ringen min? Har känt dig i evig tid? Jeg har jo en tendens til å bli veldig nervøs på deltakernes vegne. Og da jeg så at Kasper hadde valgt Christian Christensen, så tenkte jeg sånn, for Christensen har en helt vill stemme, ikke synge en av de låtene. Det var ikke helt perfekt, men det var veldig bra, Kasper. Jeg ble dritglad. Tusen takk, tusen takk. Kasper, jeg synes det virker som du har funnet din greie og din sjanger, og du er helt utrolig imponerende stødig i det du gjør. Men jeg vil ha passet på at det ikke blir for forutsigbart og kanskje litt kjedelig, men du leverer veldig, veldig godt. Tusen takk. Ja, jeg er litt uenig der, fordi, hva skal jeg si, ja? Jeg var veldig nervøs, for jeg tenkte at du skulle bare ta trygge valg. Og så begynte det veldig trygt, og sånn, ja, men her har vi hørt Kasper før, og ja, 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 du er søt, og mye. Og så utover i låta, så utfordret du deg selv, og du viste en side av meg som ikke jeg har sett tidligere, og jeg var oppriktig imponert. Tusen takk. Kasper, hvor viktig er det for deg å vise nye sider når du skal synge her på scenen? Det er jo viktig å få vist litt forskjellige sider, fordi da ser de litt forskjellige ting. Ikke sant? Og du, liten ting jeg lurte på. Fordi at forrige gang så sang du en låt om at du lengter etter en jente, og i dag så sang du nok en gang en kjærlighetslåt. Oi. Helt ærlig, Kasper, er du litt forelsket om dagen? Nei, jeg er ikke det. Jeg tar det som et ja. Men hvis du har lyst til å få med deg... Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer. Men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta og trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.